I dag skal vi snakke om hvordan snakke med barn om psykiske vansker I familien, som et ganske stort tema. Du med meg, Svein. Ja. Hvor jeg finner deg hen? Svein Øverland heter jeg, barnepsykolog og rettspsykolog, og jobber til vanlig på det som heter, hold deg fast, seksjon for nasjonale rettspsykiatriske funksjoner. Ja. Jeg heter Hans Andreas Knudsen. Jeg jobber I barnefamilietjenesten I Trondheim som samfunnspsykolog. Ja, noe må gjøre det også. Ja. Ja. Supert. Skal vi bare kaste oss I det? Det som vanligvis vi begynner vi med å definere. Hva det å definere her? Hva det noe vi trenger å være enige om før vi begynner å snakke om det her? Det som jeg tenker jo, når vi snakker om barn, så har jo folk forskjellig forståelse om hvor lite eller stort et barn Og så sier vi av og til barn og ungdom. Noen ganger sier vi til med barn og ungdom, unge voksne. Men barn, sånn juridisk I hvert fall, jo under 18 år. Mm-hmm. Og grunnen til at jeg sier det jo at det jo ganske stor forskjell på å snakke med en 17-åring og en 13-åring og en 9-åring og en 4-åring. Så ungdom ikke et juridisk begrep? Nei, det kan vi ikke. Det altså barn, og vi har jo barnekonvensjon som juridisk liksom, som definerer det her, og det over, opp til 18 år. Og det hører jo av og til I mitt fag, da, rettspsykiatrien, at det barn som drept, for eksempel, og det vanligvis ikke en 12-åring, det vanligvis en 17-åring. Mm. Ja, det mange av dem? Det cirka 30 drap I året, og kanskje to av dem av under 18 år. Det tror jeg blir et annet program. Hører jeg. Ok, sånn at, så det her med hva et barn? Vi begynner der. Et barn et menneske under 18 år. Ja, som har forskjellige behov, alt ettersom hvor gammel de er. Og selvsagt, hvis vi skal snakke om psykisk vanske, så jo ikke så lett for et barn å vite hva en psykisk vanske. Og av og til så surrer vi det. Også. Noen kaller jo psykisk lidelse. Da har vi en diagnose, for eksempel angst og depresjon. Og så har vi psykisk vanske, som kan være mer vedvarende engstelse eller grubling. Det jo ikke en diagnose. Men barn vet jo ikke forskjellen på de tingene her. Så når vi snakker med barn om psykiske vansker, så kan vi snakke egentlig om mer sånn konkrete ting som bekymring, engstelse, uro, at man gruer seg, den type ting. Men hva, altså, ja, for jeg jobber jo mye med ungdommer, så jeg veldig sånn satt på hvordan de tenker, og modenhet og så videre. Ja. Jeg tenker at hvis du for ung, så har du kanskje ikke noe forhold til det og begrep. Altså, små barn, de sier enten så har de det bra, eller så, godt eller vondt, det de to følelsene de har ofte. Og så begynner det å balle på seg da, med forståelse, og kunne begynne å skille på hva det og så videre. Sånn at når du skal snakke med et barn om psykisk, det en nedre alder hvor under det så har de ikke noen forutsetninger for å forstå hva vi snakker om, eller? Nei, det vil jeg ikke si. Altså, barn har jo, selv små barn har jo like mange følelser som voksne, men de ikke så flinke til å beskrive dem. Og de har de, for eksempel følelser som en 17-åring har, det kan for eksempel være sjalusi. Og sjalusi jo en mix av forskjellige følelser, ikke sant? Både tristhet og sinne, kanskje. Slik at barn har jo ofte mindre komplekse følelser, men de jo sint, de jo trist, de nysgjerrig, de redd, de har de grunnleggende følelsene. Men små barn forstår kanskje ikke helt at de klarer å regulere sine egne følelser, så når de veldig redd, så har de ikke sånn forståelse som du og meg har, at hvis jeg redd nå, så kommer jeg ikke til å være redd for alltid. Så små barn vil mye lettere bli overveldet av følelsene, fordi de har en opplevelse at de kommer til å ha det sånn for resten av livet. Det gjør jo en 17-åring med sjalusi også, til en viss grad. Men det nok både enklere og vanskeligere å snakke med små barn, fordi du må snakke mer direkte. Ja, jeg har jo, noen nieser, og der jeg liksom bekymret. Når hun minsta der var en 3-4-5 år, så var jeg alvorlig bekymret, da, for hun gikk rundt og slo folk med lekebilen midt I trynet, og flira, og koset seg. Sånn at for å kunne snakke om noen andres psykiske tilstand, så må man kanskje ha en viss grad av
innlevelse og empati og forståelse for andres verden. Noe jeg tror hun var for ung da, til å skjønne da. Ja. Ja, men de fleste barn forstår jo sånn cirka rundt 5-årsalderen at på en måte handlingen deres kan påvirke andre, men det er ikke alltid de bryr seg da, i psykologien. Nei. Nei, kanskje det som er problemet. Ja, i psykologien så skiller vi mellom egoisme og egocentrisme. Og egocentrisme er at ikke du klarer å du forstår rett og slett ikke at handlingene dine påvirker andre folk. Så derfor så gjør ikke du noe med det. Mens egoisme så forstår du at det påvirker andre, at det er vondt til, men du på en måte bryr deg ikke om det. For det er dine egne følelser er viktig. Så barn er jo, jo mindre de er jo de mer og mer egocentriske. Og de må jo lære det å skifte det fokuset. Mm. Og det er kanskje en av de første samtalene man har med barn, er å få dem til å forstå at andre blir trist når de tar bilen i lekekassa på barnehagen, for eksempel. Men det skjer jo gjennom at man vrir det om, sånn klassisk, sånn, hvordan ville det vært for deg hvis noen hadde gjort det? Det, er jo, det har vel alle barn sagt, nei, ikke alle foreldre sagt, alle barn. Og det er en fin start, i hvert fall. Så barn, de små barna er jo spennende å snakke med, synes nå er det, fordi de er jo så veldig direkte. De kan jo si ting, det er jo klassisk, mange bøker om morsomme ting som barn har sagt. Det var et barn som jeg satt og snakket med og skulle snakke om noe som jeg trodde var veldig viktig, og så ser hun bare på meg, den jenta, så sier hun, oi, så store ører du har, sier hun. De er så store som en elefantøre, jeg har aldri tenkt over det før, men nå har jeg begynt å se meg, og det stemmer jo, jeg har jo store ører. Når håret forsvunner, så ser hun det mer tydelig. Men klart, hun var ikke opptatt i det hele tatt av det jeg skulle forvirre. Hun var satt bare var fascinert av ørene mine. Så sånne ting er jo greit å vite da, når du skal snakke med barn. De har en helt annet ofte fokus enn vi voksne prøver å få til. Ja. Så det var om hva har barn evne til å forstå på i hvilken alder? Og så har du tenåringene da, som er og 40-sene, som er kanskje også... De er jo veldig bevisst egne tilstander, plutselig. Det handler jo alt handler om dem. Ja, så da går du kanskje fra egocentrisme til egoisme, som du snakket om. Ja. Veldig ofte kommer det der, og egoisme er jo sunt, da, bare så jeg har sagt. Altså, selvhevdelse, det å stå for sin rett, det er jo fornuftig. Sikker måte å bli deprimert på er jo å ikke tenke på seg selv og bare være snill og greie og si ja til alle andre og sette seg selv nederst, da får du veldig lett depresjon på sikt. Men det er også den der man kaller den glemte alderen, og det er sånn 10-13-åringene, for de er hverken barn eller ungdommer. Og for eksempel de opplever ofte mobbing, eller ikke ofte, men når de opplever mobbing, så forstår de ikke at de blir mobba. De bare tror på at det er vel sant da. Ja. Hvis jeg har blitt mobba på store ører, hvis alle hadde sagt det i barneskolen, så hadde jeg kanskje trodd det, og bare trodd at det er sånn det er, eller du er en dyst, så vil man tro på det. Men når man kommer på ungdommen, så vil de ofte være litt mer sånn, gi faen og opprør og klassiske, selv jeg ser jo nesten ikke ungdom som gjør opprør lenger, bare så det er sagt. Men det er i hvert fall det som skal skje. En sånn digresjon til akkurat ungdom. Jeg ser heller, det er veldig få ungdom som gjør opprør for tida. Og så, men så jeg, nå kommer de, nå bobler det. Og da var de sånn, da var det klima. Ja, ja. Og da skulle de skulka skolen for å gå i tog. Ja. Og så bare sånn, så søt, ok. Og ikke bare det da, men de tok jo jagu og gikk til læreren sin og så spurte om å få fri. Ja. Jeg var sånn, du må jo skulk. Hva er det med deg? Du må skulk. Og så gikk de opp til rådhuset der, og så fikk de beskjed om å gå hjem, og så sa jeg, ja, unnskyld at vi driver og styrer så mye. Og så gikk de hjem da. Så jeg synes de har litt å gå på enda da. Ja, og det ser noen av alle undersøkelsene som vi har hatt nå systematisk der du spør barn om er du glad eller trist på skolen, så er det jo stadig flere som forteller at de er trist. Så kriminalitet går jo ned, og fint er det, men det ser ut som at det er mer depressive plager går opp. Så man blir veldig, altså, så at kriminalitet er veldig bra for psykisk helse. Ja, det er bra. Ja, kanskje det. Men en annen ting jeg tenker på i forhold til temaet vårt, er jo det der med, vi snakket om hva kan jeg forstå av andres psykisk helse, men en annen ting er, hvor sårbar er de for andres svingninger i psykisk helse, for å kalle det. Fordi at en 17-åring, kanskje, som vi sa, ikke sant, som er ute der og finner seg selv, begynner å orientere seg mot venner og liksom livet utenfor kjernefamilien, er kanskje ikke så sårbar som denne
åtteåringen da. Nei. Som kanskje veldig avhengig av at mamma og pappa skal komme hjem og legge dem og ta vare på dem. Og det er jo det i forhold til det vi snakker om her nå, når en foreldre har en psykisk lidelse, eller et søsken for den saks skyld, for eksempel. Det er jo en del barn som vokser opp der søsken for eksempel er deprimert, har ADHD eller lignende, eller angst kanskje. Det som er typisk for barn er at de er veldig redde for å plage andre, særlig foreldrene sine. De er redde for, hvis de for eksempel ser en mor som er deprimert, det merker jo dem, for de merker at man er ikke glad i samspillet. Da vil de kanskje være redde for å kreve noe, fordi de er redde for at mamma skal bli mer trist. De er kanskje redde for å spørre, fordi da kanskje mamma begynner å gråte. Eller de er redde for å, når man ser at foreldrene bruker veldig mye tid på broren, så vil ikke de være til byrde for familien, for de ser at de er sliten for broren sin del. Så det er en sånn lojalitet som barn har, egentlig i alle faser. Men det gjør ofte at de kan være veldig bekymret for både andre søsken og voksne, og kanskje ha en del grums selv, men de forteller ikke om det. Og til og med ikke bare nok med det, men når da foreldre eller andre spør da, men hvordan går det med deg? Så nei, det går bra. For de vil på en måte ikke, de vil ikke lage noe som ligger i veien for dem rundt da. Jo, jeg tenker det er spennende også fordi vi snakket jo om på program 2, trygghet, selvaktualisering. Ja. Der snakket vi om tilknytning. Og en annen ting er jo sårbarhet også. Fordi at en ting er altså hvor avhengige de er av foreldrene, men også, det her er jo barn som er i utvikling. Så hvis, og på forskjellige utviklingstrinn så trenger man forskjellige ting da. Og hvis man da har store behov, altså som barn har, for det her med å bli sett, anerkjent og respektert, alt det her, og så får man det ikke, så kan det være kjipt for en 17-åring, men det kan være kjempekritisk for en 6-åring. Ja. Sånn at når du sa det du sa, så tenker jeg på det der med at faktisk det kan påvirke tilknytningsstil. Altså man kan få en type tilknytning som blir veldig preget av de omgivelsene man i. Og der er det sånn, den der jeg skal ikke være til bry og så videre, ikke sant? Den der unnvikende tilknytningsstilen da. Ja. Så kan den følge oss inn i voksen alder og det. Ja, det er mange studier som det, for eksempel når du skal finne en kjæreste, så ser du at dem som har usikker tilknytning i barndommen med sin familie, lettere blir sjalu i et partnerforhold, også når de er voksne, for eksempel. Og barn som er veldig behov av nærhet, vil da også ha behov av nærhet i et voksent kjærlighetsforhold. Og det er sikkert mange av oss det som har hørt den der klassiske sånn, liker du, du skulle si, folk blir som foreldrene sine, og det er en viss sannhet i det. Og så er det noen som banner seg på at jeg skal i hvert fall ikke være så faren min eller mora si. Og det kan jo være en time til noe bra, eller det kan være en time til at man roter seg inn i mer sånne problemer som kriminalitet eller rusproblemer eller lignende ting. Så det er all grunn til at man snakker med barn. Altså hvis en av foreldrene har en psykisk problem, så er det viktig å ta tak i det. Hvis man tar tak i det, så kan det gå helt fint, bare så det er sagt. Men som alle andre problemer, å unngå ting, gjør ofte ting verre. Hvis vi... har det noe for seg at vi tar bare sånn kort, hvordan snakker med barn om foreldres psykiske vansker, søskens psykiske vansker, øvrige familie psykiske vansker? Ja, jeg tror i utgangspunktet så bruker man den samme tilnærmingen. Fordi det handler om de samme tingene, egentlig, uansett hvilke rolle man har. Fordi familie er familie. Det går inn på deg. Men når du skal snakke med barn, så handler det jo veldig mye ikke bare hvilke ord du skal bruke, men å finne en setting, en arena som passer. For eksempel spørsmålet er, skal du ta det på en kjøretur, skal du ta det på rommet deres og lignende ting. Så klart, foreldre blir jo litt spesielle, fordi barn blir stort sett mer bekymret når det er foreldrene enn når det gjelder søsken. De fleste søsken ønsker å hjelpe hverandre, og vil ofte, pårørende til søsken som har problem, vil ofte være veldig støtte for den som er syk.
Så du kanskje i forhold til barn som pårørende av søsken, så må du heller veldig ofte begrense dem litt, for de vil veldig ofte hjelpe, og så kan de bli for sliten av det, eller det kan bli noe dumt som skjer. Mens når barn har psykisk syke foreldre, så er det mer det at de ikke tar kontakt. Så du må nærmest dra dem inn i samtalen. Ja, også den der, som jeg opplevde, den der lojaliteten, at det er ting i huset som kanskje ikke er så greit for barn, men at de ikke forteller om det, hverken på skole eller andre plasser, fordi at de skjønner at det ikke kanskje er helt stuereint, eller de skjønner at jeg har noen mangler, men de vil ikke på en måte angi noen. Det er litt sånn som når vi selv, vi er voksne på en måte, kanskje har opplevd at noen som vi kjenner har mistet noen, altså folk, for eksempel at du har en kompis som har en mor som er død, eller kona er død, da blir du sånn usikker. Skal jeg ringe på noe eller ikke? Ikke sant? Det er det samme med barn når de har en foreldre som er syk, da. De vet liksom ikke helt hvordan de skal gjøre det, og da føler det til ofte at de ikke gjør noen ting i det hele tatt. De bare sitter for seg selv og har vanskelige tanker. Mm. Ja, jeg tenker tre sånne begreper her, da. Ansvar, skyld og skam. Mm. Ansvar, at i sånne situasjoner, hvordan snakke med barn, så tenker jeg det at også å passe på hvilket ansvar har barnet for denne situasjonen, som veldig ofte er veldig lite. Men de kanskje opplever at de har et stort ansvar, for jeg må være kjempesnill, fordi at jeg har en deprimert mor som hele tiden ligger i senga eller på sofaen og sånn, og jeg må styre meg selv, jeg har et kjempeansvar. Andre barn kan ha en opplevelse av skyld, altså at de har ikke vært snille barn, og fordi at de ikke har snille barn, så har de påført familien det her, som ikke er sant. Og skammen, det der med å holde, ikke si det til noen utenfor, eller at det er en hemmelighet som er ekkel, da. Ja, og i tillegg, barn er jo veldig konkrete, så hvis det er slik at den forelderen eller den søsken for eksempel er innlagt på sykehus, eller går til samtaler til psykolog, eller lignende, så vil det være veldig lurt for det barnet å se hvordan det ser ut der. Altså bare det også at for eksempel her i byen, for eksempel, veldig ofte hvis man blir innlagt, og man har barn, så vil folk ta det veldig alvorlig og invitere barnet og fortelle litt om hva man driver på med det sykehuset der, og barna vil på en måte bli vist litt rundt. Og fordi barn, det gjelder jo voksne også, men særlig barn, når de får se hvordan det ser ut, når de får se hvordan et psykologkontor ser ut, jeg har selv noe jeg drev på med behandling, så ba jeg bare folk ta med seg ungen, så jeg fikk hilse på dem, så kunne de si, ja, det er psykologen. Så ellers så blir det litt sånn fluffy psykiatri og psykiatrisk sykehus, og folk, små barn tror jo at når de er på psykiatrisk sykehus og får behandling, så har de kanskje på seg massevis av ledninger, ikke sant? For det har man sett på film, at på et sykehus så gjør man sånne ting. Så vær konkret er veldig ofte et enkelt og godt råd. Og i forhold til det du sier nå, så er det jo barneansvarlig på avdelingene rundt om på St. Olavs, altså på DPS-ene og Østmarka og på St. Olavs på øya der, som har som jobb på en måte å kunne snakke med barn på barns premisser om forskjellige, både fysiske og psykiske vansker. Og så er det samarbeid mellom kommunen og St. Olavs som heter SMIL, som er noen som da snakker med barn som pårørende. Så bare et sånt tips. En annen ting som er veldig sånn, jeg tenker det kan være veldig greit å være litt konkret. Det der med, vi snakket om at skam og sånn, det der med å bryte tausheten, jeg tror det er barn som godt kunne snakke om det, men som kanskje synes det er veldig vanskelig å snakke om det, for de vet ikke hvordan de skal begynne, de vet ikke hva de skal si, de vet ikke konsekvensen av å snakke om det. Så hvis du går inn og sier at, vet du hva, jeg hører, jeg vet det, at mamma har det vanskelig, og at hun kan gjøre sånn og sånn, eller pappa sånn og sånn, og så videre, så setter man i gang en samtale der. Så jeg tror det der med å bryte tausheten, sette premissene litt, kan være. Det er ofte der det er greit å begynne. Altså, veldig mange går sånn, jeg ser at det er noe, kan du fortelle hva det er? Det er veldig vanskelig for barn. Altså, fordi det er veldig stor sekk, så du må hjelpe dem i gang. Så det er mye bedre, sånn som du sier, å si at Trine, som du har sett, så har pappa vært veldig mye på
hjemme den siste tiden, og du har kanskje hørt han gråte. Det liksom første steg. Mm. Da liksom, yes! Da vi i gang på en måte. Da får du kanskje litt blikkontakt. Ja, jeg vet ikke helt. Mm. Eller sånn. Og så sier du, ok, det har jeg lyst til å snakke om. Da åpner du på en måte at nå kan vi snakke om det. Mm. Og da, så kan du begynne med å spørre eller lignende ting. Eller tilsvarende si at, jeg vet hva, når mamma sitter hjemme sånn og røyker hele tiden, og kanskje er litt sånn snappy når hun snakker, så blir jeg veldig stresset, og jeg kjenner av og til, jeg vet at vi skal ta hensyn til henne, men av og til så får jeg bare lyst til å si liksom, skjerp deg. Det, mer, det kan du si for eksempel til en 16-åring, så er det en fin start, for da på en måte viser du også at velkommen i klubben, det er mye lettere å snakke om det. Ja, altså det jeg tenker også er en sånn utfordring vi voksne har, det er den der handlingsviljen vår. Mm. For det er veldig sånn at når barn har det, ja, så skal vi gå inn og fikse. Mm. Og der, hva skjer hvis vi går inn og bare tar over situasjonen og begynner å ordne på vegne av barnet? Ja. Det blir ofte ikke bra. Ja. Så det der med å kunne gå inn som voksne og si, kan du fortelle meg, hvordan er det for deg? Ja. Og så når da barnet begynner å fortelle, ikke begynner å si sånn, ok, men da gjør vi det bare sånn da, og da gjør vi det sånn, for det, da slutter barnet å snakke. Ja. For du tar fra barnet liksom handlingsrommet da. Ja. Så det der med å kunne sette seg ned og bare høre, og passe på for eksempel at man, noe annet voksne gjør, det er å love mer enn de kan holde. Yes. Klassiker. Ja, men vet du hva, er det sånn du har? Ja, men det her skal jeg fikse. Ja. Og så er det ikke noe det du kan fikse. Det blir nok bra, skal du se. Ja, ja. Ikke sant? Så vær litt nett på, på den der. Ja. Så lytt og vær tilgjengelig og tørre å stå i det og så når barnet sier at det her synes jeg er vanskelig, si ja, det forstår jeg godt. Og du kan gjerne også be om barn om forslag. Har du noen idé om hva vi skal gjøre for mamma? Og jeg var med og skrev en bok en gang, sett for i for store sko, der vi gikk rundt og intervjuet barn som hadde opplevd psykisk syke foreldre da. Og det en fortalte meg var jo at hun hadde fått beskjed da, fordi barnevernet hadde kommet inn og sett at hun laget mat og vasket opp alt mulig. Så hun var så liten at hun måtte stoppe en stol for å vaske opp da. Og barnet var, nei, det her er kallet paternalisering, at det er barn som oppfører seg som voksen, og det er i utgangspunktet negativt. Men hun sier her, for meg så var det mestring. Det kunne jeg i hvert fall gjøre. Da kunne jeg i hvert fall hjelpe mamma. Så vi skal være litt sånn forsiktige med på en måte å ta vekk kontrollen, for det er en del ting som barna gjør, er faktisk noe de gjør fordi de da har en viss grad av kontroll og føler seg nyttig. Ja, så er det. Jeg tenker i forhold til mestringsstrategier, at har vi det vanskelig, lever vi i en vanskelig situasjon, så tillegger vi oss mestringsstrategier som kan være at vi mestrer situasjonen, men det trenger ikke å være så veldig positivt på sikt. Da. Nei, det er sånn at, så tanken min er det at hvis vi går inn og så tar vi fra barnet en mestringsstrategi, det der med at barnet jo, men jeg kan vaske opp og så videre, det er min strategi for å få ting til å gå rundt og for å klare meg det her virvaret. Hvis vi bare sier nei, men du skal ikke vokse, da blir jo barnet sittende der da. Og så blir det veldig vanskelig, for da mestrer de ikke situasjonen. Ja. Tar vi vekk en mestringsstrategi, så må vi gi dem en annen. Klokt sagt, Hans-Andreas. Takk. Ja. Du, klok sagt, det var første gang jeg har fått den. Så her, da tror jeg vi må begynne å... Jeg skulle ønske det var siste ord. Vi begynner å gå mot slutten. Du nevnte bok, ja. Vi gjør det innimellom. Har du noen bokforslag? Har du noen bøker? Jeg har egentlig bokforslag hver eneste gang, men jeg glemmer det alltid å si det. Ja. Nei, altså, jeg synes jo... jeg har funnet tilbake til Tove Jansen. Jeg vet ikke om jeg husker Mumitrollet. Ja, det var min voksne datter som hun er begynner å mimre da begynner hun å bli gammel. Bitteliten digresjon på det. Mm. Vet du hva mozzarellaost heter på finsk? På finsk, nei. De kaller det for mumikjøtt. Ja, ikke det sykt? Sånn mozzarellaost. Ja. Altså, du får et helt annet forhold til mozzarellaost. Ja, ja. Unnskyld, vær så god. Ja, bok. Og slik at mange av de karakterene og det som skjer i Mumitroll-bøkerne er egentlig dypt psykologisk. Så, du får prøve å lese det en gang. Jeg sluttet å se på det i en alder av 4-5 år, for jeg synes det var så skummelt. Ja. Nei, jeg liker det ikke den dag i dag. Nei, men i hvert fall, hun skrev en bok da, som heter For det usynlige barnet. Den finnes også i film, da, hvis du ikke har lyst til å lese den. Og der er det en liten jente som heter Ninni, som kommer frem og tar seg av, og da sier de et eller annet sånn at det, husker de at hvis du skremmer barn mange ganger, så blir de usynlige.
Det er ikke helt sant da, men i verden så er det sant da. Og så handler på en måte det der om hvordan de etter hvert som de på en måte bare har vanlige samhandling med jobb, og har tid og forståelse, så blir hun etter hvert synlig da. Ja. Nå har jeg avslørt slutten da. Men jeg vil anbefale denne boka også fordi at man kan lese, det å lese bøker med barn kan også gi en kilde etter til å diskutere, og så kan man dra det over til det som man egentlig har lyst til å snakke om. Supert. Tiden vår bare renner ut. Det var litt om hvordan snakke med barn om psykiske vansker i familien. Jeg tror det den lengste tittelen vi har hatt til da. Neste episode skal handle om dyr og psykisk helse. Ja. Du kan se de her programmene våre på trøndertv.no eller på Linjær TV, hvis det er noen som ser på det fortsatt. Der går vi i loop. Du kan høre oss på podcast. Er du en podcastlytter, så kom og se oss på show. Vi er på Litteraturhuset. Fint. Takk for denne gang. Takk skal du ha.